could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Dette matbokssettet er også en nyhet hos Isabella i år. Består av tre forskjellige bokser i tre forskjellige størrelser. Alle er laget av foldbart materiale for å bruke minst mulig plass. I tillegg så er lokket lufttett når du knepper det på. For å holde maten din friskest mulig. Darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now.